Supra kommer ut i venstre bane. Kenneth André Gårde. En 94 Supra mot Tor Ivar Trones med en 61 VV-boble. Sponset av Robertson. Og noe dømt driver med. Tor Ivar Trones med folkevogna er kjappast på gårde med 67 000 eller. Og kjørte ned på 9,79 og 116 km mål. Ingen vanlig bubla ikke. Det var ikke helt noe som Ferdinand Dahlstrøm, tror jeg. Nei, det er en skare med masse bobler oppi her, så de kan bli å regne med dem. Ja, du kan si at når du har en Supra, så har du liksom en sportsbil, og når folkevogna følger deg helt til døra, da... Her kommer Erik Rosåsen med en 93 Chevy Corvette i venstre bane. Skal ut mot Morten Høgnes da med en Volvo-boble 64. Det skjer jo i transporter som begge lag, men det er der. Og så har vi den sedvanlige lille målblestuppen da. Det er litt før Egilkassa krøller seg. 104 000 går inn på en 5.-6. plass i høyre bane. Og Erik Rosåsen får ta stramme skruen litt.